Festkveld i Frelsesarmeen Skudeneshavn. Blomstergeneralen Odd Ståle Gjertsen synger og forteller om et rikt liv i Herrens tjeneste. Odd Ståle, han pleier å gjøre det sånn på blomsterfesten at han tar hele regien på slutten, og det har han lov til nå her hos oss, så nå havner snart blomsterfesten i Skudeneshavn. Vær så god, Ståle. Og hvis liv fort kan bevege seg oppover, hvis hun er her en plass, så skal jeg prøve å synge først noen vers før vi avslutter med det jeg skal fortelle min reise gjennom livet. Og jeg skal synge «Tenk at Jesus en gang var en fremme for meg». Og det er noe jeg har. Og så vil jeg nå til. Tenk at Jesus en gang var en fremmed for meg. Jeg visste ei da hvem han var, men all min misgjerning og straff han tok på seg, og at min skyld på korset han bar. Men han er ingen fremmed i dag. Jeg har møtt han, jeg vandrer så glad. Han er meg så i min nød, og sin frelse meg bød. Så han er ingen fremmed i dag. Han meg møtte en dag, ja, hvilken underfull dag, da jeg første gang Jesus fikk se. Syndebyrden falt av, og sin fred han meg ga. Og til Jesus nå står all mitt håp. Men han er ingen fremmed i dag. Jeg har møtt han, jeg vandrer så glad. Han er meg så i min nød, og sin frelse meg bød. Så han er ingen fremmed i dag. Ja, min Jesus er blevet min kjæreste venn. Til hans ære jeg synger min pris, og jeg følger han vil til mitt liv svinner hen, og jeg står inn ved målet en gang. Så han er ingen fremmed i dag. Jeg har møtt ham, jeg vandrer så glad. Han er meg så i min nød, og sin frelse meg bød. Så han er ingen fremmed i dag. Hans navn er underfullt. Hans navn er underfullt. Hans navn er underfullt, Jesus, Guds sønn. Han mektig konge er, han har ei grenser er. Hans navn er underfullt, Jesus, Guds sønn. Han er en hurde, urtidens klippe, allmektig Gud, han er. Bøy deg og lov hans navn, tilbe og tro hans navn, ja, hans navn er underfull.
sønn. Ja, nå håper jeg at dere ennå vil sitte en liten stund, og at det blir interessant å høre på. Det var i hvert fall for en del tid siden, det var i sommer, jeg var med på en dagsreise til Hardanger med ukjent publikum, og da spurte de om jeg, eller hun som hadde ansvaret, spurte om jeg ville være med og hjelpe med litt underholdning. Og da vi gikk hjemover, satt jeg foran i bussen mens han kjørte, og fortelte noe av det jeg forteller nå. To sjåfører var der på den bussen. Og han som var hjelpesjåfør, han kom bort, og så sa han når vi skulle skilles, jeg er ingen kristen, og jeg har liksom ikke tenkt så mye over det, men jeg takker for det du bringte, og nå vil jeg gå hjem og tenke på det, sa han. Og det synes jeg var veldig positivt. Jeg skal nå begynne min reise gjennom livet. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Jo, min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Vi vet at det var en festreise. Israels folk var ute på, og den store natur overmannet dem, men så bryter dem ut i fellesskapet. Min hjelp kommer fra Herren. Og det får jeg få lov til å si til begynnelse. Det har vært nådig fra Gud den ene vei. Han har vært trofast, og jeg år mot djup er Herrens nåde, synger en av sangerne våre. Og da begynner jeg å fortelle at det som 17 års gammel gutt hjemme i Kopervik sprang jeg ned over skolegaten, for de hadde innhentet meg til å være med og tjene Herren. Og jeg som aldri mest hadde vært utenfor Kopervik, for vi reiste ikke så mye den tiden. Jeg hadde vært i Haugesund og litt rundt omkring, men det var det hele. Og så hadde divisjonssjefen, en divisjonssjef, det er en distriktssjef, og han rådet over Vestre Divisjon, som strakk seg fra Sogndal i Sogn, og den tid til Kragerø, en stor divisjon. Viggo, oberst Viggo Fisker, han hadde hørt av meg, og han kom ekstra til Kopervik, og hadde gitt beskjed om at jeg måtte møte, for han ville ha samtale med meg. Og jeg var jo beskjeden i den tiden, hvilken jeg knapt imot i dag, og jeg følte at jeg ikke kunne greie så mye, men da hadde han forstått, eller fått melding, hvorifra vet jeg ikke, at han skulle bruke meg i Herrens tjeneste. Og jeg tok da den gamle koffert med noe klær i, og sprang ned over skolegaten og skulle ta buss til Haugesund og videre gjennom store deler av Hardanger. Min ordre var da at jeg skulle til Voss som hjelper. Og når jeg kom til Granvin, så var det tog over inntil jeg kom til Voss. Og det ble et år, jeg var bare 17 år, og det første jeg ble sendt til, det var langt opp i Stadheimskleivene for å samle penger til Frelsesarmeen. Og da var det med buss, og sykkelen fremme på bussen hang, og når vi kom opp der på kveld ettermiddag var det, så var det et forferdelig regnvær. Jeg var så våt at det plasket av meg. Og så skulle være 7 husesker oppe, og det skulle jeg gå sammen i. Og hvor skulle jeg ligge om natta? Det hadde ikke noen tenkt på. Og jeg måtte begynne å spørre fra hus til hus. Jeg hadde passert 6 hus, og alle hadde sagt som ventene var at det passte dårlig. Nå var det 1 hus igjen, og jeg tenkte, kjære Jesus, har du tenkt, jeg skal være ute i gang. Du må være for hjelp hvis jeg får et skjul å komme under, så jeg ikke har regnet over meg hele natt. Siste huset sa de det samme, at det passet ikke. Og jeg kan jo forstå det, for det drøpper meg av klærne mine. Men så gikk jeg mismodig utover singelen i veien deres, og så hørte jeg på trappa, sto ektepar og ropte, Frelsesarmeen, kom tilbake. Og vet du, det minnet glemmer jeg aldri.
Det er akkurat som det du er hellige ser det for meg igjen og igjen iblant. Et ektepar som står der, det vakker seg ble mottatt som sønnen deres. Av med klærne mine og fikk låne noe store tøy fra mannen og ha på meg, og alt mitt ble hengt opp til tork. For all ovnen som skulle torke til neste dag, jeg fikk mat. Og da neste dag rant, så hadde regnet holdt opp, og jeg satte meg til frokostbordet, jeg hadde fått klærne mine tilbake tørre, og da tok jeg min bibel, og leste, og så ba jeg til Gud for dem og for hjemmet deres. Jeg var jo bare 17 år, og de fulgte meg ut på trappa, og så lenge de kunne se at jeg syklet nedover, det skulle nedover bakke til et sted, og så vinket de. Tenk den gangen var vi ute i en uke om gangen, og fikk ikke komme hjem før vi hadde vært ruten for å samle, og men Herren var med og hjalp på sin måte. Ja, jeg må gå fortere frem. Og året etterpå så kom jeg til Mandal og skulle tjenestegjøre der. Og der opplevde jeg også mye. Jeg tenkte ved juletider eller på høsten, sånn som nå. Og kanskje litt senere så ringte helsesøstere ifra en av grenutpostene, eller 3 mil tror jeg det var under Mandal, og spurte kan Frelsesarmeen hjelpe en familie. De har nettopp barna, nettopp mistet far, og hun hadde mistet mannen. Og de har det svært vanskelig til før jul og ellers. Ja, det ville vi gjerne. Vi har jo julegrytene, det hadde vi i den tiden nå, så kunne det være med å hjelpe. Men det som var, det var en snøvinter. All trafikk av bil og busser hadde stoppet. Og i Mandal var det gravt en svær tunnel i gata som folk gikk igjennom. Og vi skulle jo komme på landet med alt det vi hadde handlet inn. Og det var helt nytteløst. Nå var vi kommet til et lille julaften. Og vi hadde nesten gitt opp håpet, for vi hadde lugget på våre kne og bedt at Jesus måtte hjelpe, at himmelen måtte holde dette snøet borte. Men til mer vi ba, til mer snødde det. Og nå var tiden inne. Men vi hadde ringt til helsesøster, og hun forstod det, og sa vi skulle komme så snart det ble annerledes med været. Men på lille julaften ringte der en bonde oppan til bygda som hadde hørt om familien og Frelsesarmeen som skulle hjelpe. Og så sa han, hvis dere er villige til i dette snøværet å sitte på med hest og slede, så kom jeg og hente dere. Og så var det meg som måtte på hesten og sleden om til å se. Med svære sånt pelsgreier over meg, og pakken og pengene og julegavene til barna. Og 3 mil oppover i bare snø. Men når vi nådde opp til tunet, så hørte vi barna jublet og sa, Frelsesarmeen er kommet, mor, det ble jul. Og så fikk jeg gå inn et øyeblikk over mannen som kjørte, og vi ba til Gud sammen. Og jeg leste juleevangeliet for dem. Og så var det 3 mil ned igjen. Og mannen som skulle hjem igjen, var det 3 mil for oss. Og det var sikkert natt, midnatt før mannen kom hjem. Men det ordnet seg. Og så bar ny ordre til Kragerø. Jeg var ikke så veldig lenge der. Og så må jeg jo få understreke, alt dette skjedde før jeg ble offiser i Frelsesarmeen. For jeg ble hentet, og de ville ikke slippe meg igjen. Jeg tenkte noen ganger at nå vil jeg reise hjem og begynne å etablere meg som andre mennesker og ungdommer. Men da var fiskerdamen eneste gang. Og så sendte han meg til Sogndal i Sogn. Og nå skal du høre, det var jo Sognefjorden var 20 mil lang. Og der reiste vi og hadde møter i bygdene rundt omkring. Var vekk noen ganger 1 uke, noen ganger 2 uker. For fruen hadde 2 små barn, og hun måtte være hjemme og passe dem og korpse, mens kapteinen og jeg reiste. Og de alle flotte hotellene som dere vet inne i Sogn,
De stod disponibel til Frelsesarmeen. Tenk, vi bodde der akkurat som amerikanere og andre. Fikk mat og fikk logi alle veier, bare vi kom i Herrens tjeneste til stedene. Det var en opplevelse. Og så var det juletrefestene. Jeg må slutte med det når det gjelder sånn. Da var det juletrefester i masse, masse, 20 minst og mer til. Og så var det det at de ville ikke slutte de klokka 10, men de ville holde på til 12 og være med om natta. Og den som skulle lede sangen, det var meg. Og jeg tror jeg sang 10 solosanger på de møttene. For kapteinen kunne ikke synge. Og så hadde han funnet på noe veldig smart, herregud. Han kjøpte seg konsertina. Og han kunne jo ikke spille på den, han kunne spille mandolin. Men han trodde det var så enkelt. Og hver gang når han spilte, så miste han tone på tone. Og høyere måtte jeg skrike og synge for å døve tonene. Ja, og så var det en annen ting, det var ikke nynorsk, det var sognemålet. Og det måtte jeg lære julesangene så godt jeg kunne, for jeg skulle lede sangen og juletre. Og jeg husker ennå, hvor vi sang, tider skal komme, tider hvor skal kvarve, et skal følge etters gang, aldri skal tagra tonen fra himmelen. I sjelisk glade pildensgang. Og den beste sangen var når vi kom mot slutten, visste jeg, da det lød her kommer dine arvesmål. Da slo klokka mange ganger 12, men da visste jeg at vi kunne få komme hjem og sove. Og der sang vi den sangen, her kommer dine arvesmål. Vi løper deg med sang imot, og kysser dystig for din fot. Og alt dette satt igjen, og noe husker jeg enda. Ja, så bar turen videre, og nå må jeg bare gå litt kortere frem. Og da kom jeg til Farsund, et herlig ord, til Rigmor og Aksel Akere. Og de sang seg inn i himmelen, og til folk inn i himmelen. Vi hadde fullt hus til møtene, og det var en underlig år å være sammen. Men Fiskå likte ikke dette de hadde hygget meg. Så de fikk beskjed fra han at det kunne gå for ett år, men etterpå så var jeg til hans tjeneste. Og da var jeg ikke lenger i Vestre Divisjon, men han overførte meg til hovedkvarteret. Og jeg fikk ny ordre, og det var en stor ordre uten å være offiser. Jeg skulle tjenestegjøre i Trondheim Kors. Så kan dere tenke, vi hadde 350 krigsrom i uka som jeg skulle selge, og videre. Og så må jeg fortelle, på de flotte hotellene Phoenix og Palmehagen, klokka 12 om natten når det skulle 12, gikk Odd Ståle Gjertsen ned på hotellene og ble veldig godt mottatt. Da sluttet dansen klokken 12. Og da gikk jeg i den fineste uniformen og sko jeg hadde og ble mottatt av dørvakten og følt ned i salen. Så stanset dansen, de sto i en stor ring. Og så gikk jeg rundt og så kjøpte de krigsrommene. Og så, ja det er helt sant. Og så bukket jeg og takket og gikk hjem. Og så gikk jeg til nytt, etter den, så gikk jeg til Palmehagen, og det gjentok seg. Så kom jeg hjem kanskje ved ett om natta. Det gjorde jeg hver eneste fredag når jeg var der. Så, og masse, masse andre ting kunne jeg fortelle. Men, nå var den tid over. Nå hadde jeg endelig bestemt meg at mitt liv skulle gå til Frelsesarmeens krigsskole. Og at jeg skulle utdanne meg. Og jeg kom da til Oslo, Enebakkveien 15. Og jeg husker når jeg gikk inn porten til Frelsesarmeens krigsskole. Logoen over var skreven Frelsesarmeens krigsskole. Og så emblemet, kronen. Og da jeg åpnet døren og gikk inn, så kjente jeg at jeg gikk inn i en helligdom. Nå skulle jeg gi livet mitt, det hadde jeg gjort før også, men jeg skulle gi de tjeneste for Gud og frelse sammen igjen. Og så begynte striden. Og året etterpå, når vi
var utdannet hver ett år og tre års korrespondanse. Og hvis vi ikke tok korrespondanse, så fikk vi ingen forfremmelse. Da ble vi stående som løytnanter resten av livet. Men jeg tok jo korrespondansen selvsagt og kom videre. Og så var det ordremøte. Da sto vi stilt opp, 33 stykker var vi på krigsskolen når jeg var der. Og så ble vi ropt opp i Njordhallen ved navn og beordringen vi skulle få. Og når mine ordre kom, jeg kom fra det store Trondheim, men da lød det videre, jeg kom til et stort korps. Mange måtte til Finnmark, eller Vestland, eller over hele landet. Men jeg skulle bare flytte i Oslo. Og jeg tenkte da at jeg håper inderlig at jeg bare går jorden så vi får gå videre. Og jeg tenkte da, og jeg håper ikke jeg utnemte feil sånt kadettsasjant, for det hadde jeg ikke lyst på. Men det gjorde jeg ikke. Jeg ble utnemt til Oslo 3. kors på Brunnerløkka. Og det glemmer jeg aldri. Det var et stort kors i den tiden. Og jeg husker jeg kom 20. august, for jeg hadde tjenest i Elverum, nei, i Hamar, de sommerukene. Og jeg glemmer det aldri. Vi hadde et, under plattformen var det et rom, vi satt og ventet offisere under befall, til det gjaldet fra hovedmusikken, så marsjerte vi inn på rødløper. Og der var jeg 23 år. Og så husker jeg når jeg så Strengmessig sangbrigaden, hornmusikken, røde jakker, alt var i feltklær. Og så tenkte jeg, dette greier jeg aldri. Og der var det 500 krigsord i uka siden. Og så tenkte jeg, nei, dette går ikke. Og så reiste sangbrigaden seg opp, der følte jeg hele livet. Og så hørte jeg sangen, Tote Gud vil ta hånd om deg. Hva enn som skjer, trygg du da er, for Gud vil ta hånd om deg. Og det har fulgt meg hele livet. Ordene har vært trofast, og hvor trofast den er. Ja, så var også det over om meg. Og så ble jeg kalt ned til det mektige gamle Frelsesarmeens hovedkvarter i Pilestredet 22, til feltsekretæren, som da var Viggo Fisko, som hadde blitt forfremmet til det. Og jeg husker da jeg sto etter det klokkestedet på møtet og banket på døren hvor det var messingskilt som var pusset, og der sto da feltsekretæren. Og så sa han, sett deg ned. Og så spurte han hva jeg hadde da, og så sa han, hvor gammel er du? Ja, jeg er 23 år blitt nå, sa jeg. Ja, du er den første av 33 kadetter som jeg nå utnevner som ny leder. Og du skal reise til Trysil. Og jeg fikk ingen assistent, jeg skulle være der alene. Og jeg tenkte når jeg kom til Elverum, og bussen fra Elverum oppover, mindre og mindre hus, og mer skog. Jeg følte jeg kunne gjøre sånt imellom alle kranene. Men jeg kom frem, og jeg begynte å sykle, ta det møter på utposter og tog bussen. Men så fikk jeg fatt i Oddvar Lillås i Kopparvik, jeg var 19 år. Og så sa jeg, kunne du tenke deg å gå til Trysil og hjelpe meg? Og det gjorde han. Og vi var sammen i ett år der oppe, og de kalte oss når vi kom til utpostene for Paulus og Silas. Jeg var Paulus, han var Silas. Og så kom Ringtans far fra Kopparvik, en måned tror jeg, eller veldig, da han hadde kommet opp, kom hjem, Oddvar. For jeg har kjøpt ny bil som du skal få. For dere må ha bil en sånn en plass. Og det kom Oddvar tilbake med. Fine nye bil, så vi kunne nå folket. Vi reiste helt opp til Røros, mesten var utpostene våre, og videre, og fikk møte folket. Og jeg kunne fortelt masse derfra, men jeg må videre. Og så kom året etterpå, så giftet jeg meg, for jeg hadde forlovet meg med Gunvor Hovland, som var da leder
Ekeberg Korps i Oslo og etterpå Kongsvinger Korps. Og så tenk så spanderte Frelsesarmeen på oss. En flott bryllupsreise. For de beordret oss til Vats i Finnmark. Det var en bryllupsreise. Men det var noen veldig gode år også der oppe. Der var det samer, og der var det fisk folk. Og ellers, og der var masse lestadianere. Men imellom alt dette fikk vi lov til å være med og forkynne evangeliet. Og møte dem med vennlighet og godhet og fikk vennskap. Og så var veien videre sørover igjen. Og så kom noen av de beste årene som vi fikk oppleve. Og det var på Torp ved Fredrikstad, der Else Karine Rolf er nå. Der hadde vi vekkelse. Og vi kjente hvordan Gud var blitt underlig nær. Vi hadde en fin ungdomsflokk som var når vi kom, som var blitt soldater, som sang vidunderlig. Og de, vi var jo også unge da. Og jeg husker vi våknet en morgen, så var alle flagg i nabolaget på topp, og vi forstod ingenting hva det var. Men så kom naboen inn og så sa hun, det er for deg, for du fyller 30 år i dag. Og tenkte jeg, det er flagget til oss. Men jeg må fortelle om ungdommene. Så etter hvert så hadde vi oppi 80-100 ungdommer hver eneste torsdag til deres møte, ungdomsgruppen. Med sang og med forskjellige ting, og med andakt selvsagt. Og det var et leven uten like, kan dere tro. For det at noen ganger tok de sikringene, og så satt vi i mørket, og så skøyt de oss med spretter og arter. Og det verste av alt, en gang så satte de fyr, ville sette fyr, de hadde tent på nede i vedstaben i kjelleren. Men det var fuktig ved, så det tok ikke fyr heller. Men da sa vi, nå er det slutt. Nå tar vi ikke lenger holde på. Vi er, nå stenges det. Men tenk så begynte det. Foreldrene til ungdommen kom, dere må åpne igjen, dere må åpne igjen. Og så åpnet vi, og så fikk vi be med mange av ungdommene. Og han som var verst, for som var bandeleder, som jeg kalte ham for, han ble forsfrelst. Og han sprang hjem til faren og mora som var utkjent med Frelsesarmeen, og sa, mamma, pappa, jeg har blitt frelst på Frelsesarmeen i kveld. Og så kom bestefaren hans, neste dag og bankte på og sa, hva betyr det, kaptein, at noen blir frelst? For jeg har svære siden har blitt frelst på Frelsesarmeen. Og jeg forklarte han. Og deretter hadde vi bestefar og bestemor faste til festene våre og hjalp oss med så mange ting. Ja, vi kunne sagt mange, mange ting derifra. Men det brente, ilden brente. Mennesker søkte Gud. Og Guds folk søkte fornyelse. Jeg må bare få lov til å si, det var et formiddagsmøte, helgesmøte. Og bordsbenken fylte, så det var rar fremme som satt. Så var det en gammel mann, han var egentlig metodist, men det var så langt til metodistkirka jeg var topp. Og så ropte han, kaptein, kan du komme ned til meg? Ja, så jeg gikk jeg ned, så sa han, kan du sette en stol foran der jeg ber nå, for jeg kan ikke knele. Men jeg vil så gjerne sitte på stolen og være med i innvielsen og bønnen. Og det ble dunderlig når Guds ånd virket. Og så var det nye, fikk vi være der i 3 år, og så ble det nye 3 år i Lillehammer. Hvor vi også opplevde masse flotte ting, men det var mye tyngre. Vi kom der, så var det kanskje 5 stykker som satt på formiddagsmøtene i flere måneder. Og det så håpløst ut, men så snudde det. Vi var mye ute og sang på gater og streder. Og jeg tror det var det som hadde virket, for plutselig så kommer folk til oss, opp i 40 mennesker og mer til, på helgesmøtet, ifra 5 stykker. Og så husker Gunvor stod frem, kona mi.
Hun stod frem til talerstolen, og tårene ramte ned over hennes kinner, og så sa hun: «Vi må be om at vi må få flere barn som kommer til søndagsskolen.» For det hadde begynt å minke så. Og vet du, så var det noe i Frelsesarmeen i den tid som hette Felttogsuke for barn og ungdom, og vi følte noen ganger det var som en pest når vi måtte ha dette her, for det var vanskelig. Men jeg fikk trykt opp masse flyvesedler, og jeg hadde fått politier som kom med sånne narkotikahunder, og jeg hadde fått brannvesen, jeg vet ikke hva jeg ikke hadde fått, til å være med og underholde. Og ungene kom fra en ny skole som var litt utenfor Lillehammer. Det var innen Lillehammer, men. Og så kom de, og de fikk vi beholde. Vi tenkte hvordan går den her uken over. Men da begynte vi hobbyklubber videre, og så hadde vi ungene. Og vet dere, etter en god tid, så var innvidde vi 25 juniorsoldater. Og de gamle soldatene, for det var mest gamle, de sydde rødtrøyer natt og dag mesten for å bli ferdig til innvielsen. Og fru Oberst Engel sa en gang: «Jeg var den siste som ble innvidd som juniorsoldat i Lillehammer.» Og da hadde det gått minst 25 år imellom. Så vi opplevde litt underlige ting. Og på påsken hadde vi så mye folk i fjellverdenen og hjemme. Og påskaften var så fullt at vi måtte bære ned stoler fra leiligheten. Og vedkasser og alt vi kunne finne seg folk der på. Og den påskaften glemmer jeg aldri. Når mennesker søkte frem til Gud og ble frelst. Det var to ungdommer. Den ene døde et par år etterpå. Men den andre, det var sønn til overlegen på sykehuset i Lillehammer, Knut Brabrandt. Og han var pianist. Og han fikk vi starte ungdomsklubber videre. Og han har vært trofast. Og så, ja, så gikk veien enda videre til Hamar. Og videre. Jeg kan ikke stanse for alt, tror jeg. Og så ble det etter Hamar-Bode en kort periode. For der ble det problemer i Kristiansand-korps. Og den som ble satt til å skulle løse de problemene, det var Gunvor og jeg, for vi hadde jo ikke barn. Så det var lett å flytte på. Så kom vi da etter et godt halvår, et velsignet halvår. Og da glemmer jeg ikke en av de gamle soldatene sa. For de var så lei seg for det at vi skulle flytte, og så sa hun: «Jeg er så lei meg for at jeg skal flytte med», sa hun. «Det er kanskje slik det må være, for jeg har fått så mye nå at jeg greier ikke å ta imot mer», sa hun. Så det var hennes variasjon av det. Ja, og da etter det så kom vi jo til Kristiansand og var der, og så ble vårt, trodde vi at det ble vår siste ordre. Det var på korps, det var Trondheim, som jeg hadde vært som assistent. Og der møtte jo sykdommen. Gunvor hadde jo en svær operasjon i Trondheim, hvor hun lå på operasjonsbordet fra 8 om året til 10 om kvelden. Men hun kom igjennom det. Og vi hadde farvel fra Trondheim på grunn av Gunvors sykdom etter 2 år. Og kom da til Oslo. Gunvor skulle innlegges på det norske radiohospital. Og til behandlinger, og jeg hadde fått ny ordre som sjef, butikksjef for Frelsesarmeens handelsavdeling. Og jeg hadde 13 ansatte, og jeg visste mest ikke hva kredit og debit var. Når jeg begynte der, men folk hjalp, og vi hadde det veldig bra sammen. Vi 13-14 så var det, for vi hjalp hverandre, og vi hadde det en god hverdag, får jeg si. Og så der var det opplevelser. Gunvor ble jo bra, kan jeg ikke si, men hun ble mye bedre igjen, og vi begynte å reise helgene rundt på korpsen og det møter. Vi reiste til det hele bodet, hadde felt og gusper, og opplevde Guds vidunderlige nærvær. Ja, og så skal jeg fortelle en morsom fra handelsavdelingen. For vi hadde jo mange offiserer, og dette var jo majorer,
og brigaderer, jeg vet ikke hva de var, og jeg var, vet du, ganske ro, og jeg var kaptein og ble vel major der. Og så var det en da som det var kongress, og da kom jo mange og skulle ha nye uniformer, så kom der en kraftig dame inn fra en av distriktene og skulle ha nye uniformer. Og da var det slik at vi hadde forskjellige størrelser, selvsagt. Noen kaltes for helslang og halslang, og noen for frueuniformer. Ja, og så var det slik det gjorde at hvis ikke det passte så tog de en del og en annen del nede. De blandet det, for stoffen var like. Og det kunne ikke, det gjorde de til å begynne med, men det måtte jeg slutte med. For det ble jo hengende deler igjen likevel. Men så kom der en dame inn og inn med henne, og brigadieren med å få hjelpe henne inn på prøverommene. Hun kom aldri tilbake. Hva ble det av det, Eline? Jo, der kom Vasperud, tror jeg. Da hadde hun fått det til å passe. Og så sa hun, jeg tror det var vanskelig, sa hun. For vet du, den frua der, hun var frue ovenpå, ovenfra og frøken nede, så vi hadde tatt en gang, sånt var det. Ja, da er vi kommet snart til den ende, men så ble Gunvor mye bedre igjen. Og i en kongress kom Frelsesarmeen og tok oss til syd og sa, kan dere enda en gang reise ut til korps eller menighet? I denne gang skal dere få velge, det har vi aldri fått gjort før. Men da kan dere reise enten til Ålesund, Fredrikstad eller Stavanger, og så velte vi Stavanger. Men det ble bare en kort periode, det ble ett år. Så kom Gunvor hjem fra Radiohospitalet til den vanlige kontroll. Alt var funnet i beste velstand, og at hun skulle bestille ny time, både der og på Rikshospitalet. Men kjære dere, før Gunvor gikk av toget, eller på tog kanskje, så var det fullt spredning. Og kom hjem, og jeg måtte jo da tenke meg om, og jeg må søke permisjon, tenkte jeg, for Gunvor måtte ha fred og ro. Vi hadde et stort hus, ikke jeg, men Frelsesarmeen. Så i Stavanger, en tjenestebolig, og fikk jo fred, men vi fikk fattig doktoren som vi kjente og hadde, og han ringte til Radiumhospitalet, og det ble beordret øyeblikkelig inn. Og hun var veldig dårlig. Og så tenkte jeg, hva skal vi gjøre nå? I denne bolig vi sitter, må vi ut om bare noen uker, for det skal nye inn. Og jeg hadde ikke bolig, jeg hadde ikke penger. For jeg hadde jo levd på Guds nåde og granbar det meste partiet. Og ikke hadde jeg arbeid. Og så sto jeg der. Men jeg har aldri vært bitter på Frelsesarmeen, for de kunne jo kanskje ha hjulpet i en slik situasjon. Men det var en annen som tok hånd om det, for vi var i Guds hånd. Og da fikk jeg beskjed om, eller jeg gikk til de som hadde ansvar for boligen i Stavanger. Og han var kommunist egentlig, men han var en flott mann. Og han sa, jeg vil så gjerne dere skal få en bolig, altså en boreslagsleilighet, som ikke vi kunne få i den tiden uten mange års antikvitet. Men jeg skal ordne det, så ser jeg på hans og sier. Men det kan jeg ikke, for jeg har ikke penger, og jeg har ikke arbeid for det enda. Nei, men jeg skal ordne likevel, sånn. Så ringte han til sosialsjefen i Stavanger, og så var jeg nedkalt 16. mai. Til sosialkontoret, det gamle nede med Breiavannet. Og så sier han og hans sekretær, der rådet de over 10 kommunale sykehjem, at du skal få leilighet. Og vi fikk en flott leilighet på Tasta, som var tjenestebolig for helsepersonal. Og så sier de, har du fått arbeid? Nei, sa jeg, men jeg har søkt på forskjellige ting. Så sa han, herre, nå skal du få arbeid hvis du vil ha det. Uten å søke fikk jeg arbeid i hånden til Våland sykehjem.
Han ringte opp til bestyreren, som en kvinne, Tordes Langeland. Og så sa han, jeg har en fra Frelsesarmeen som ikke er sykepleier og ikke hjelpepleier, men han skal ha fast arbeid, og nå må du gi han den lønn at du har lov til å gi han, men ved siden av den lønnen skal du legge til alle hans år som han sitert i Frelsesarmeen. Og jeg var hjulpet, jeg kunne gå hjem med leilighet og med arbeid. Og så varte det 2 år. Så var Gunvor mot en ende. Og i mange, mange uker og tid lå hun der i koma. Vi hadde henne hjemme. Hennes gamle mor på 80 år var daglig hos henne og natt. Hun var Fregersund. Og hjemmesykepleien, selvsagt. Og når jeg kom hjem fra arbeidet, så ble det liksom en vane. Jeg gikk inn og klappet henne på kinnet. Og så satt jeg litt der, og så var det ingen meddelelse. Men 14 dager før hun døde, så er det gått inn og klappet henne på kinnet, så slår hun øynene opp og så sier, helt klar, det varte bare minutter. Men hun sa, og stående, jeg skal til himmelen. Så tenkte jeg, du må prøve deg. Og så sa jeg, er du redd for det da, Gunvor? Nei, sa hun strålte. Og så ser hun på meg igjen, og så sier de, siste ord på denne jord, og Ståle, jeg er så glad i deg. Og så gikk øynene igjen, så ble det ikke mer kontakt. Men så har jeg tenkt på det, kanskje særlig nå, når jeg er blitt eldre selv, så har jeg tenkt på det. Ja, Gunvor, du har nok sagt hvis sånt var at Ståle, jeg er så glad i deg, jeg vil være hos deg. Men du har løst fra denne jorden. Du hadde sett det som det står, at det som intet øye har sett av Guds herlighet, det han allerede skimtet av herligheten. Derfor var hun så rede til å gå over. Og jeg kaller det i mine alderdom, da tenker du mer. Men da kaller jeg det for en himmelsk hilsen jeg fikk, som jeg er så veldig glad for. Og nå har jeg vært alene i 36 år, men det går jo imot målet også for meg. Ja, så kom jeg så langt, og nå avslutter jeg øyeblikk. Jeg kommer så langt at jeg bestemmer meg, det som jeg får en lengsel i mitt indre. Jeg var blitt pensjonist, og jeg tenkte, jeg vil hjem til min barndomsby, og til mitt barndomsfrelse, sa jeg. Så legget jeg en hytte i 2 år, tror jeg, på Høyvannet i Kopervik, ut forbi. Og så var jeg der og klimatiserte meg for om jeg skulle reise eller ikke reise. Og vet dere, jeg hadde ikke vært så aktiv i Stavanger, skal jeg være ærlig. Det var så mye med sykdommer og innestengthet i den tiden, at når jeg begynte i arbeid igjen, så fikk jeg på en måte en annen krets. Men jeg var jo ute iblant til forskjellige ting. Men så fikk jeg denne lengselen i mitt indre, og jeg tror det var Jesus som la den lengselen der i mitt hjerte. For da begynte en ny epoke i livet mitt. Jeg kom hjem, og jeg satt i den gamle hytta der nede på Høyvannet. Det var mørkt ute, og det var mørkt inne. Det var kaldt, jeg hadde fyrtuske. Og i dette mørket så lyder det en stemme i mitt indre. Herrens ånd er over deg, og han har salvet deg til å forkynne evangeliet. Og så ble det mye, det lystes opp, en vidunderlig fornyelse, en vidunderlig møte. Og så kom jeg hjem til Kopervik i den tid. Det var herlig å være på Frelsesarmeen, hvor menneskene søkte frem til Herren. Og jeg husker jeg ble mottatt med kjærlighet, og om jeg ville hjelpe dem, og jeg gikk inn i tjenesten. Og jeg husker vi stod der, og vi sa, det er mange, husker jeg, så er det så mange her, som har begynt å be, og som gjerne har gitt livet sitt til Jesus ennå. Men dere har ikke bekjent Jesus ennå. Og da kom det de som hadde vært speiderpiker, eller i barnearbeidet. Nå var de 70 år og kanskje mer. De kom frem og bekjente Jesus i livet sitt. Og vi kjente hvordan den hellige ånd
gikk som en stille susen mellom begge ratene. Der er stillere nå, og det hadde vært en stund. Men jeg lengter etter at det skal bli en fornyelse igjen. Ja, og så var det da min reise til endes. Nå er jeg også blitt mange, mange år. Men jeg er kommet hjem, venner. Og det som er det største, jeg er kommet hjem til Faderhuset. Vi har gått sammen, Jesus og jeg, igjen, og jeg har kjent denne vidunderlige fornyelse over livet mitt, og den kraft som bare han kan gi. Og jeg må si, som det står i den 91. salme, som så mange har trøstet seg til i denne koronatid som har vært og som fremdeles er, så står det: med et langt liv hjem etter deg, så sier jeg, kjære Jesus, det har du gjort. Jeg er over 80 år, men vil du enda gi meg tid, så ønsker jeg så gjerne å være noe, tjene deg og være noe for mine medmennesker. Og så takker jeg. Når jeg ser livet mitt, så sier jeg takk, Jesus, for ungdomsdager og andre dager, og du lar solen skinte over hjem og over arbeidet. Men takk også for at du var med i dødsskyggens dag. Du ledet og du førte og du hjalp igjennom. Og nå er jeg ved en avslutning av livet mitt. Og derfor sier jeg nå hver kveld, tror jeg, Jesus, bli hos meg. Dagen heller og det stunder mot natt. Men jeg er trygg i Guds hånd. Og derfor kan jeg si, også for deg som har lyttet i denne kveld, lykke til med det viktigste valget i livet. La Jesus forbli også din hjelper og din venn. Og det som er underlig å tenke på, mer og mer gått opp for meg. Alt har han gjort ferdig. Det er fullbrakt, venner. Og Jesus, Gud, krevde så stort offer at han var ikke fornøyd med hverken matoffer eller brennoffer. Men han, sin egen sønn, offret han. Og derfor, kjære venner, jeg tenker så ofte på skapelseshistorien eller på Adam og Eva i Edens hage, når de falt for synden og skulle drives ut av haven. Men Gud i himmelen kunne ikke bare slippe dem ut. Han måtte gi dem håp. Og når synden ble oppdaget av Adam og Eva, og de gjemte seg mellom trær og grener, så hørte de en rasling. Da kom Gud. For han måtte gi dem et håp. De måtte ut av Edens hage. Men han gav dem et håp. Kvinnen sin skal knuse slangens hode. Og det skjedde den dagen himmelen ble opplyst. Og englene bebudet, eder er i dag en frelsomhet. Han er Kristus, han er Herre. Gud bygde en bro mellom himmel og jord. Han gav sin enbårne sønn, og han er frelseren min. Og plassene for hver og en som er her, det er ferdig. Det er nåde over nåde fra begynnelse til ende. Men du må ta imot den gave som rekkes deg. Takk for du ville høre. Og nå skal vi slutte. Og vi får bare synge nå til slutt. Og jeg hadde tenkt jeg ville synge når lyset tennes der hjemme. Men jeg tror heller vi skal bare synge: Fader, du gjør det igjen. Du løfter med din sterke. Og så takker jeg for dere ville lytte og ville være så lenge. Og jeg trenger ikke å si, som han Jakob minnte meg om, som jeg ofte sa på blomsterfestene: dere som ikke vil ha Herrens velsignelse, gå hjem. Men dere som vil ha Herrens velsignelse, stans. Men dere har stanset. Og nå synger vi: Fader, vi gjør det igjen. Og så mottar vi Herrens velsignelse. Father, you are the one who is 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 the
sier tidens tann. Navnet Jesus, det er evig. Ingen del slette gamle. Det har bud til unge gamle. Skyter stadig friske skudd. Det er evnen til å samle alle sjeler til Gud. Og midt i nattens mørke, og det blinker som en fyrlys Jesu navn. Og hver hjelpløs seiler vinkes inntil frelses trygge havn. Og når solen mere skinner, Jesu navnet lyser enn, da den frelste skaren synger, høytes pris i himmelen. Ta imot vestig. Og så ber vi Jesus at du må lære oss alle med din nåde, med din fred, med din rike velsignelse, i Faderens og Sønnens og den hellige Ånds navn. Amen. Amen. Nå får dere da.